Takk for invitasjonen til å komme hit igjen. Det jo en utfordring å bli bedt om å snakke her. Og i år har utfordringen vært en stor glede. Det har jeg aldri før, tror jeg, forberedt meg så godt til noen faste. Så takk for det. Vi skapt til kjærlighet. Til kjærlighet Gud har skapt det sammen nettopp. Vi skapt til kjærlighet, til et liv i frihet, til Guds barns frihet. Og det en frihet som en motsatte av en avhengighet som binder oss. Av alt som binder oss. Og vi vet at avhengighet kan være destruktivt. Samtidig det slik at vi skapt til avhengighet. En god avhengighet. Fordi vi relasjonelle skapninger. Vi hver og en av oss resultat av en relasjon. Og vi skapt for å leve i relasjon med andre. Og det denne avhengigheten som gjør oss til medmennesker. Vi skapt til frihet, til kjærlighet, til å leve i lyset, i Guds eget lys, han som selv lys, liv og kjærlighet. Og det en frihet som altså leves ut i relasjon til andre, og for troende mennesker, også til Gud. Noen vil gjerne flykte fra den avhengigheten også, tenåringer for eksempel. Og det et nødvendig ledd i modningen til å bli frie og modne mennesker. Det modne menneske som fullvoksent og har Kristi hele fylde, som Paulus uttrykker det. Evangeliet gir oss også et eksempel på denne prosessen. Den fortapte sønn, for eksempel, som går fra barnets avhengighet til rebellen som gjør opprør, og drar til et uavhengig liv langt borte fra sin far og fra alle autoriteter, for så til slutt å komme tilbake til seg selv, som det står i evangeliet, til en sann og sunn autonomi, som erkjenner den gode avhengigheten og aksepterer den i frihet. Og som vi har sett, å komme tilbake til seg selv er å komme tilbake til Gud. Den fortapte sønnen fikk friheten igjen da han vendte tilbake til sin far. Vi har fått denne tiden, fastetiden, ikke bare den, men også den, for å vende tilbake til vår far, styrke og gjenopprette relasjonen til Gud, og til å gjenvinne vår frihet og glede. Faste, bønn og almisser er de tre tradisjonelle komponentene i fastetiden. Og i årets faste budskap fra biskop Eidsvik blir vi minnet om viktigheten av omvendelse og bønn, og om å gi til dem som trenger det. De katolske minimumskravene når det gjelder selve fasten, er faste og abstinens aske onsdag og en fredag. Mye kunne vært sagt om utviklingen på katolsk hold hva krav til faste og bot angår. Jeg vil berøre det så vidt, men i første omgang så vil jeg fokusere på det bibelske grunnlaget for faste. Askeonsdag hørte vi evangeliet fra Matteus kapittel 6, hvor Jesus lister opp nettopp disse tre pilarene. Bønn, faste og almisser. Når dere gir en gave, når dere ber, når dere faster. Ikke hvis dere gir en gave, hvis dere ber, eller hvis dere faster. Men når. Faste er en selvsagt praksis som har dype røtter i jødedommen. Og jeg kommer altså til å fokusere mest på fasten, fordi det er det som er, hva skal vi si, det å gi almisser, være snill med folk, og det å be, det er liksom så opplagt i jødedommen. Selv om vi alltid kan gjøre alt bedre og mer. Men fasten altså. Men disse tre pilarene utgjør en enhet og har Gud i fokus. Vi skal elske vår neste, vi ber, vi faster, for å innfri det største bud av alle. Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og av all din forstand. Og du skal elske det neste som deg selv. På disse hviler loven og profetene, sier Jesus. Og dette er et svar han gir i en disputt
med de skriftlærde. Og han svarer med å gjengi skriftens ord. Det står i 5. Mosebok 6:5, du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel og av all din makt. Med hele deg, altså. Askeonsdag hørte vi også lesningen fra profeten Joel. Vend om til meg av et helt hjerte, med faste og gråt og klage. La angeren rive hjertet, vend om til Herren deres Gud. Joel forteller om et folk utsatt for store prøvelser, fra gresshopper og tørke. Og i kapittel 1 leser vi, vinstokken tørket inn, fikentre visnet, granat, eple, palme og apal, hvert tre på marken tørt. Blant menneskene gleden tørket inn. Joel lyser ut en offentlig faste som tegn på indre omvendelse. Kle dere til klageprester, skrik dere som tjener av alteret. Gå inn og våg i sekkestriet, dere som tjener min Gud. Rop ut en hellig faste, kunngjør en høytidssamling. Alle som bor i landet, i Herren deres Guds hus, og rop til Herren. Det uhyre aktuelt. Ikke bare fordi det gresshoppesvermer i fjerne land, men hvilke plager vi som kirke lever med. Da Pave Frans oppfordret til bønn og faste for å bøte på skadevirkningene av overgrepssakene i oktober 2018, ble det en del sure reaksjoner faktisk. Det ikke vår skyld. Det ikke vi som har forsømt oss. Det ikke vi som har begått overgrep. La dem gjøre det som skyld i dette. Og det naturligvis sant, og det en naturlig reaksjon. Men vi nå en gang kalt til å bære hverandres bøder, og vi ett legeme i Kristus, enten vi vil eller ei. Så når ett lem lider, lider alle med det, og når ett lem hedres, gleder alle seg med det. Igjen Paulus. Og jeg vil legge til, når ett lem renses for synd, da renses kirken. Vi kan altså gjøre noe hver enkelt av oss. I tillegg til at kombinasjonen av bønn og faste er kraftfulle redskaper åndelig sett. I kveld så hørte de som var i kirken, så hørte vi lesningen fra Jona, som profeterte byen Nineves ødeleggelse. Og folk kom til tro på Gud, og ropte ut en faste og kledde seg i sekkestrie, både store og små. Og som vi hørte i lesningen, så var ingen unntatt. Kongen kledde seg i sekk og aske, og selv dyrene fastet. Hver og en skal vende om fra sin onde vei og fra sine overgrep. Hvem vet, kanskje Gud vil snu om og angre, og vende seg bort fra sin brennende vrede, så vi ikke går under. Kanskje Gud vil endre sin plan, står det. Og det gjorde han. Så Nineves innbyggere, de fastet ikke bare fra noe, de fastet for noe. En bestemt intensjon, et menneske, en sak, helt konkret. Og det virket. Og det virker faktisk også i dag. Jeg møtte en gang en trappistmunk fra Brasil. Og han fortalte meg at hver gang de i klosteret der hørte om katastrofer, så gikk de sammen om en dag i bønn og faste. De gjorde det for eksempel da de hørte om Utøya. Og så kan man si, ok, hva skulle poenget være? Men ideen om å sone for andre, og bære noe av andres lidelser, og gjøre bot for det som har skjedd, er en del av vår kirkelige fellesskap, forståelsen av det å være kirke. Vi kan gjøre noe for andre. Vi kan be for andre. Vi kan faste for andre. Det er mange eksempler på dette, både i det gamle og det nye testamentet. Og det som er typisk, er at faste og bønn går sammen. Det er ingen faste uten bønn. Altså denne fastetiden her dreier seg altså ikke om sommerkroppen, om noen skulle tro det. Det er snakk om Gud i sentrum.
og det er veldig viktig. Fasten har Gud i fokus, ikke oss selv. Fasten involverer hele mennesket. I Judits bok, vi skal ta et par bibeleksempler til. I Judits bok, en av apokryfene, så leser vi om folket som fastet, og om presteskapet som lå utstrakte foran tempelet med aske på hodet, i bønn til Gud, om noen gang å unngå utslettelse. Herren hørte israelittenes rop og stålte dem i nøden, leser vi også. Kroppen uttrykker det som uttales med munnen. Og faste gir åndelig klarhet og årvåkenhet. Her er Daniels bok et eksempel. Daniel og disse tre unge israelittene som ble tatt i tjeneste ved kongen av Babels hoff. Han var hedning, og disse ungdommene skulle altså både læres opp ved hoff, og de skulle spise ved kongens bord. Men maten var jo uren, og Daniel ba om å få slippe, slik at han ble uren av denne maten. Og han som passet på dem sa, nei, han var ikke så villig til det, for det ville ramme ham hvis disse ungdommene ikke var sterke og sunne og friske. Men Daniel ba da om å få leve på grønnsaker og vann i 10 dager, og så kunne de snakkes. Og så viser det seg jo da at disse Daniel og hans og de andre ungdommene, de var jo både sterkere og sunnere enn de som hadde sittet ved kongens bord og spist fet og rikelig mat og drukket vin. Og så står det også at Gud ga de 4 guttene kunnskap og kyndighet i all slags visdom. Og Daniel skjønte seg på alle slags syner og drømmer. Det er to eksempler til vi må ta med i det gamle testamentet, altså to viktige hendelser som innledes med faste i 40 dager og netter. Det ene er paktslutningen på Sinai, når Moses får budene. Og der står det i 2. Mosebok. Moses var hos Herren i 40 dager og 40 netter, og han smakte hverken mat eller drikke. Og han skrev paktens ord, de 10 bud på tavlene. I 1. kongebok er det Elia som går ut i ørkenen og legger seg under en gyvelbusk for å dø. Han er i ferd med å gi opp. Men Herrens engel kommer til ham med brød og vann, og styrket med dette går han da videre i 40 dager og netter før han møter Gud på fjellet Horeb. I de jødiske folk var faste en naturlig manifestasjon av omvendelsen til Gud, og et uttrykk for renselse og soning. I dag har de 2 dager med full faste, det vil si 25 timer uten mat og drikke. Det er på Yom Kippur, soningsdagen, og på Tisha B'av, som er til minne om tempelets fall i år 70. I tillegg har de et par andre faste dager, men hvor med delvis faste, det vil si at de spiser ingenting mellom soloppgang og solnedgang, sånn som vi vet fra muslimers faste og ramadan. Og også de faste dagene da, med tilknytning til tap av tempelet. I det nye testamentet så leser vi selvfølgelig om Jesu faste i ørkenen, etter at han var døpt i Jordan, og før han begynte sitt offentlige virke, så tilbrakte han 40 dager i ørkenen. Der fastet han, og der ble han fristet av Satan. 40 dager altså, sånn som Moses og Elia. Israelittene tilbrakte også 40 år i ørkenen, før de kom inn i det lovede land. Og 40 år var gjennomsnittlig levealder på den tiden. Og israelittene kom ikke inn i det lovede land før alle som tilhørte slavegenerasjonen, de som hadde levd i Egypt, var døde. Det var denne generasjonen opptatt i frihet som kunne gå inn i det lovede land. Faste har med frihet å gjøre. Ikke slaveri.
Av dette kan vi altså lære at fasten hjelper oss inn i det lovede land. Hjelper oss til å kaste av det som binder oss. Alt som holder oss fra å leve i den frihet vi er kalt til. Vi går inn i fastetiden, ut i ødemarken, for å kvitte oss med det gamle mennesket. Kvitte oss med det som stenger for Gud. Vi skal kaste av oss vår morkna vev, som det står i Alfred Hauges salme. Det er ikke nok en adventssalme, men jeg synes den er veldig fin. Det er livet, natta, dagen, stunder til, heter den. Vi skal kaste av vår morkna vev, og ta lysets bunad på som Herren gjev. Det er et veldig vakkert uttrykk. Og Jesus konfronteres altså med djevelens fristelser, akkurat som israelittene før ham. Han blir utfordret til å gjøre stener om til brød, og ta en unødvendig risiko og sette Guds forsyn på prøve, og å tjene to herrer, dele sitt hjerte mellom tjenesten for Gud og streben etter makt og rikdom. Og Jesus svarer med skriftens ord her også når han blir fristet. Han gjør ikke som Eva den gangen i paradisets hage, som begynte å diskutere med djevelen. Han svarer på djevelens ord, fristelser med Guds ord, fra 5. Mosebok. Han sier, mennesket lever ikke av brød alene, men av de ord som kommer fra Guds munn. Og du skal ikke sette Gud på prøve. Og det er Herren din Gud du skal frykte, og han alene du skal tjene. Skriftens ord er Jesu ord. Og i likhet med ham så bør vi gjøre Jesu ord, altså skriftens ord, til våre. Slik kan også vi møte de prøvelser og fristelser vi møter i livet. I Johannes evangeliet, kapittel 4, sier Jesus, «Min mat er å gjøre min fars vilje.» Jesus viser gjennom å faste at det som tilfredsstiller våre dypeste behov, våre dypeste lengsler, ligger bortenfor mat og drikke, bortenfor det fysiske og materielle. Fastetiden inviterer nettopp derfor til en grundig gjennomgang av hva vi virkelig trenger, og hva vi kan klare oss uten. Og nettopp ved å redusere og gi avkall også på inntak av mat og drikke, blir vi kjent med våre virkelige behov. Fasten har i stor grad blitt redusert til avkall, altså til abstinens, hva vi kan avstå fra i fastetiden. Vi skal avstå fra kjøtt på fredager, vi avstår fra, kanskje fra sjokolade og vin. Men faste virker best når man gir avkall på helt primære behov, helt primær mat. Det å faste fra det mest nødvendige, fra mat og drikke, setter oss i riktig sted i forhold til Gud. Som barn, som Guds barn som hører fra sin far, uten meg kan dere intet gjøre. Bønn og faste, altså. Dette begrepsparet dukker opp flere steder i Bibelen. Men hvis vi nå holder oss til det nye testamentet, så kan vi for eksempel gå til apostlenes gjerninger. Der ser vi at apostlene fastet før viktige avgjørelser. I kapittel 13, etter faste og bønn, la de hendene på dem og lot dem reise. Og nå, disse som skulle sendes ut, var sendt ut, ble de støttet av fellesskapet gjennom bønn og faste, leser vi. Kapittel 14, under bønn og faste, ga de dem over til Herren. I evangeliene, i Markus evangelium og Matteus evangelium, så hører vi om en situasjon der en far kommer til Jesus og spør om han kan drive en vanhellig demon ut av sønnen hans. Saken var at Jesus hadde gitt disiplene fullmakt til å drive ut onde ånder i hans navn. Men så fikk det ikke til.
Faren sier til Jesus, jeg ba disiplene dine drive ånden ut, men de maktet det ikke. Og så spør han Jesus om det mulig for ham å drive denne ånden ut av gutten. Og Jesus svarer, alt mulig for den som tror. Faren bekjente sin tro, jeg tror, hjelp meg i min vantro. Og Jesus drev ånden ut av gutten. Da Jesus var kommet i hus og disiplene var alene med ham, spurte de, hvorfor var det ikke mulig for oss å drive dem ut? Han svarte, dette slaget det bare mulig å drive ut med bønn og faste. Vi får det enda mer direkte hos Matteus. Da disiplene ble alene med Jesus, spurte de ham, hvorfor kunne ikke vi drive den ut? Fordi dere har så lite tro, svarte han. Sannelig, jeg sier dere, om dere har tro som et sennepsfrø, kan dere si til dette fjellet, flytt deg herfra og dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig for dere. Men dette slaget drives bare ut ved bønn og faste. Hva kan vi lære av dette? At troen trenger bønn for å vokse og bli sterk. Og at bønn trenger faste for å fordypes og utvikles. Troen trenger bønn. Bønnen trenger faste. Fasten hjelper til å uttrykke, fordype og bekrefte den beslutningen vi har tatt om at vi villige til å gi alt, også oss selv, for å følge Kristus, for himmelrikets skyld. Jesus lærer disiplene at bønn og faste er et avskrekkende middel mot demoner, nettopp fordi du viser demonene din tro ved å faste. Bønn og faste er et middel som holder den onde borte, et middel mot alt som truer livet. Når vi faster og ber, kan Jesus gjøre mirakler. Jesus sier altså, ingenting skal være umulig for dere. Tror vi dette? Når vi faster og ber, da sier vi at ingenting står mellom oss og Gud. Vi setter Jesus først, og vi er villige til å gjøre offer, avkall, i verden for hans skyld. Helt siden første Mosebok i Paradisets hage har den onde prøvd å påvirke oss og friste oss til å begå synd, bryte med Gud. Redskapene, bønn og faste er gitt oss for å bekjempe Satan og alle hans misgjerninger. Mørkets makter eksisterer. Det er ikke mulig, mener jeg, å forklare ondskapen uten. Og de vil ha en innflytelse over oss inntil vi tar opp kampen. Ikke med vold, men med bønn og faste. Men vi har et stort fortrinn i denne kampen. For Jesus har vunnet den allerede. Vi er på vinnerlaget, så å si. Det er det vi feirer til påske. Så la oss gå til påskenatt, det vi forbereder oss på. La oss se på fornyelsen av dåpsløftene påskenatt. Og hva er det vi bekjenner? Før vi bekjenner vår tro, så blir vi altså spurt om vi forsaker djevelen og alle hans gjerninger og all hans prakt. Vi blir spurt om vi forsaker synden så vi kan leve i Guds barns frihet. Om vi forsaker den ondes fristelse så synden ikke skal få makt over oss. Og om vi forsaker djevelen, syndens opphavsmann og fyrste. Til alt dette svarer vi ja. Og så kommer trosbekjennelsen. Tror dere på Gud, Faderen, den allmektige, og så videre. Det er sterke ord, og det er sant. I Benedikt den 16. faste budskap for 2009 trekker det frem, for det er et faste budskap som utmerker seg litt. Og det finnes på nettet, altså for 2009. Sier han at fasten er en viktig asketisk praksis
et åndelig våpen for å ta opp kampen mot alt i oss som styrer oss i gal retning. Og han understreker at det ikke finnes noen erstatning for faste. Men når det gjelder selve fasten, så er den i årenes løp litt kraftig redusert på katolsk hold. På 1960-tallet så ble den redusert til to obligatoriske dager, som jeg alt har nevnt, altså askonsdag og langfredag. Og det var ikke lenger synd, en synd å bryte fredagsfasten. Altså for fredagsfasten er jo opprettholdt. Fredagen som hovedsdag er opprettholdt i den katolske kirke, og vi oppfordres til, året igjennom faktisk, og vi oppfordres til å gjøre formålstjenlige ting den dagen. Men selve fastemandatet for fastetiden er minimalt. To dager altså, askonsdagen og fredag, med forventning om at de troende vil finne andre og meningsfulle måter å faste på. Det som var et felles kjennetegn for katolikken i veldig mange år, altså fisk på fredag, faste hver dag i fastetiden, minus søndager, og også overholdelse av andre fasteperioder i året, forsvant helt og holdent. Da jeg holdt på med dette foredraget, så kom jeg over biskop Falises fastemandat fra 1912. Det var helt tilfeldig, faktisk. Jeg ble spurt av en av våre ansatte om hun skulle kaste den esken med noe skrot, og så sa jeg, jeg må bare se hva som ligger der. Og det var mye skrot der, men under skrotet så lå det en masse sånne gamle dokumenter. Og jeg trakk frem ett, og det var Falises fastemandat fra 1912, så det tok jeg med meg. Det er jo klart og entydig, men det som er interessant, her er alt med. Og dette fastemandatet, det gjelder like frem til askonsdag i 1913. Fordi fastetiden var jo ikke begrenset til de 40 dagene før påske. Det var såkalte tamperdager. I mars, juni, september og desember. Alle vigilier var faste dager, altså påskeaften, pinseaften, julaften, ikke sant? Det var faste foran Peter og Paulus fest, det var faste foran Marias opptagelse i himmelen, foran de hellige erkeenglers fest og så videre. Det var mange faste dager. Og så var det unntak da. Han listet opp unntakene også, unntak for kroppsarbeidere, for syke selvfølgelig, og gravide. Og alle som er i stand til det, sier Falise, bes om å gi en faste almisse. Det skal heller ikke finnes sted bryllupper i fastetiden, og man skal avholde seg fra danse og andre støyende forlystelser. 1960-tallsreaksjonen var delvis en reaksjon på en legalistisk forståelse av fasten. Men troen på at når man kunne velge fritt og ikke lenger var pålagt å faste på bestemte måter, så ville man finne av seg selv liksom, gode og relevante former for avkall som ville ha større virkning på den enkeltes tro og fremhetsliv. Den troen viste seg å være vel optimistisk. Fasten ble ikke lenger ansett for å være like viktig, og praksis opphørte i stor grad blant katolikker. Vi leser jo i evangeliet at Jesus også gikk i rette med en overfladisk og legalistisk faste. Men han fjernet den ikke. Han sa ikke, dere kan like gjerne gjøre noe annet. Gi den sultne å spise, besøk de som sitter i fengsel. Det skal vi også gjøre. Men han sier altså, når dere faster, ikke hvis. Jeg siterte en setning fra Benedikt den 16. faste budskap fra 2009. Og der sier han også, fasten kan bryte syndens makt over oss, og kan eliminere ondskapen og lastene og avhengigheten som holder oss borte fra å bli Guds barn. Fasten kan rense våre handlinger og tanker, kan føre til indre legedom, og med sikkerhet gi oss større makt over vår egen kjødelige svakhet.
Bønn, faste og skrifte er remedier for et dypere åndelig liv. Det finnes ikke noen erstatning. Men hva skal vi da faste fra? Først og fremst fra synd. Fra de vanlige små syndene våre. Sinne, irritasjoner, misnøye, oppgitthet, negativitet, selviskhet. Og hvis man ikke kan finne på noe selv, hvis man ikke ser så mye hos seg selv, så skal man bare spørre de man bor sammen med. Og tenker jeg dere får vite noe. Jeg spurte en jeg, det andret jeg jo på etterpå, men jeg hadde veldig godt å høre. Alle disse tingene som vi lett henfaller til, eller helt ubetenksomt lar oss styre av. De kan vokse seg store og føre til enda større og mer alvorlige synder hvis vi lar dem få fritt spillerom. Så stopp opp et øyeblikk når de naturlige reaksjonene bare velter frem. Stopp før de kommer til uttrykk. Tenk deg om. Nei, i dag skal jeg la være å klage. I dag skal jeg holde igjen. Eller sladder, som er veldig lett å ta del i eller å starte. Det må jeg fortelle. Nei, hold igjen. Når vi kjemper mot en synd som vi ikke klarer å bryte ut av, da er faste et viktig våpen. Faste er del av den åndelige kampen i kristenlivet. Den kristne fasten er ment å bekjempe naturlig selviskhet og grådighet. Og stå imot de kreftene som vil ha oss til å konsumere stadig mer. Og de kreftene er mange og sterke. Ved å vise måtehold, ved å spise mindre og enklere, gjør vi det lettere for oss selv å fokusere på Gud. Det er bare å prøve. Nettopp fordi distraksjonene blir færre. Og overvåkenheten større. Digital faste er et begrep. Sosiale medier er en distraksjon av de store. Prøv å ha rosenkransen like tilgjengelig som mobiltelefonen. Ty til rosenkransen når dere får en pause på T-banen eller trikken eller på vei fra et sted til et annet. Vi har veldig godt av å faste også fra bråk og støy. Og det er ikke selv radioen som står på, eller musikken som man må ha i bakgrunnen, kan bli støy i denne sammenhengen. Stillhet er et våpen mot distraksjonene, og vårt bønneliv er dessuten avhengig av det. Ved å redusere forbruket generelt i fastetiden, ved å droppe støyende forlystelser som film, teater, konserter, restaurantbesøk, så vil man også ha mer å gi til dem som trenger det. Det finnes ingen erstatning for faste. Og faste som asketisk praksis er heller ikke begrenset til fastetiden. Faste kan være vanskelig til å begynne med, men man lærer ganske fort at det gir glede å gjøre noe for Gud og for andre. Når jeg sier faste nå, så er det ikke snakk om å hverken røre mat eller drikke. Man kan jo gjøre det, man kan jo gjennomføre en dag på vann og brød for den del, eller ha ett måltid som man har på askonsdag og fredag, og en smule til frokost og en liten kollasjon til kvelds, som vi skal ta lyst til å uttrykke det. Men denne fasten, hvis man først begynner med det, den gjør oss sterkere og ikke svakere. Vi lærer å kjempe mot fristelser, mot våre egne lidenskaper og behov. Og hvis man vil prøve ut faste og bønn som åndelig øvelse, så er jo fastetiden et utmerket sted å starte. Som den ortodokse teologen Alexander Schmemann sier, mennesket vil alltid følge sine lengsler. Det eneste spørsmålet er, følger vi de riktige lengslene, eller de som fører oss galt av sted? Det er lett å la seg friste av det komfortable, det friksjonsløse. Det er lett å pakke seg inn i alt som behager oss og holder livet og verden ubehaget på avstand. Dette har dype røtter i vår
åndelig latskap og uvilje til omvendelse. Simon Weil beskriver dette i boken Tyngden og nåden, hvor tyngdekraften, altså vår fallende natur, trekker oss ned, mens nåden trekker oss opp og ut av det gamle mennesket. Faste er en øvelse i frihet. Vi har fått vår frihet for å kunne velge det gode. I 5. Mosebok, kapittel 30, leser vi: «Se, i dag legger jeg foran deg livet og det gode, og døden og det vonde. Velg da livet, så du og din ett kan leve.» Hensikten er å trene opp viljen så den gjør Guds vilje. Målet med fasten er å styrke oss i kampen for det gode, trene oss i å motstå djevelen og alt hans verk. Her kommer selvfornekkelsen inn. Altså, jeg må ha det med, jeg kunne ha stoppet her, men jeg gjør ikke, jeg har litt, brukt litt tid på det også. Fordi målet er frihet. Når vi ikke lenger er slaver av våre egne drifter og behov, da er Kristus Herre i vårt liv. Det er han som lever i oss. Det gamle mennesket er dødt. Det er ikke først og fremst et spørsmål om å anstrenge seg voldsomt og for selvkontroll. Men det er like mye spørsmål om å slippe taket. Øve oss i å dø for oss selv. For alt vi eier og har. Selv de gode tingene. For å vokse i frihet. Så vi blir frie, også i forhold til det gode. Vi må ta opp vårt kors hver dag, sier Kristus, og fornekte oss selv. Det høres jo ikke noe særlig fristende ut, akkurat. Men det kan vise seg at det er virkelig livsbejaende. For hvilket liv? For nådens liv i oss, som ofte har trange kår, fordi vi skal så mye, vil så mye, vil ha så mye, vil gjøre så mye, vil rekke så mye. Vil vi si ja til nådens liv i oss, så må vi gi det rom og rydde vekk det som står i veien. Vi har fått disse 40 dagene for å gi Gud ekstra rom i våre liv. Mulighetene er mange. Og forslagen til hva man kan gjøre like så. På katolsk.no så har de lagt ut Pave Frans 10 punkter for fastetiden. På et amerikansk nettsted jeg kom over så hadde de 40 punkter. Og sånne lister kan utvilsomt ta noe for seg. Men det viktigste er ikke å legge opp til så mye. Men å gjøre det du gjør, og gjøre det for Gud. Og hvis du har et opplegg fra fasten som fungerer, så fortsett med det. Hold på det, og gjør det. For kristen faste er ingen ekstrem sport. Det kreves ingen ekstrem viljestyrke og selvkontroll. Det skal faktisk også være en gledens tid. A bright sadness, som Alexander Schneemann uttrykker. For det første fordi dette er noe vi er sammen om. For det andre fordi fokus er på Gud, og ikke på oss selv og vår egen skrøpelighet. Vi faster ikke bare fra noe, vi faster også for noe. Vi kan lett si at vi ber for folk, men vi kan også... kriser, for eksempel. Vi kan faste for en person som kjemper mot avhengighet. Alkohol, narkotika, porno, spill. Ved selv å gi avkall på noe vi er glad i.
og vise en solidaritet som på en gang er jordisk og overjordisk. Vi ber til en Gud som vi ikke ser, og vi faster fra det som vi både kan se og berøre. Bønn og faste engasjerer hele oss. Vi er både kropp og sjel, og når vi faster og ber, tar vi i bruk alt vi er og har. Bønn og faste en vei til åndelig fornyelse var titlen jeg fikk. Og hvis vi stiller som spørsmål, så er mitt svar et entydig ja. Og ikke bare til åndelig fordypelse, men også til en åndelig fornyelse som vår kirke sårt trenger. Men ikke bare kirken. Også verden trenger at vi tar vår tro og den tiden vi nå er inne i på ramme alvor. Vær så god, vi har 33 dager igjen. Takk for oppmerksomheten.